Hei, Jostein. Jeg skal bare vise deg et par ting som er viktig å vite når du administrerer en side. Da vil du komme inn. Og når jeg skal publisere en ting her nå, så bør jeg alltid sjekke her øverst. Så står det 'You are posting as jernbanelinja'. Så hvis jeg nå trykker 'liker' her på den her, så vil det være jernbanelinja som liker den. Men hvis du skal publisere noe som deg selv, så må du ta 'change to' ditt navn. Alt jeg gjør nå, gjør jeg som mitt navn. Så hvis jeg nå trykker 'liker' her nede, så ser du, da er det jeg som liker det. Så det er viktig når du da skal publisere som den siden du er på, jernbanelinja her f.eks., så må du sørge for at det står 'You are posting as jernbanelinja'. Og det som ofte er default når du kommer inn, er den siden du da har rettet det til. Hvis du også har administrasjonsrettigheter, så vil du også få denne øverste her, hvor du vil kunne se litt hvor mange som har sett de forskjellige bildene osv. Det er bare fordi du har administrasjonsrett, så kan du bare trykke på 'hide' her, så ser den vanlig ut. Det var det jeg ville vise deg. Lykke til!